Deres kongelige høyhet, fylkesmann, alle andre gjester. Velkommen til vakre, historierike og fremadstormende Halden. Halden for 2 minutter, det blir ikke lett, men jeg skal gjøre det for slutt. Dere er nå den eneste norske byen som har et eget vers i nasjonalsangen. Det er vi veldig stolte av. Og for uten oss ville den norske historien sett helt annerledes ut. Dere er også en by som i dobbelt forstand har vokst fram på skogens gull, tømmer og sagbruk. Halden er kjent som industriens vugge i Norge. Da Halden bomullsspinneri, som ble regnet som den første norske industribedriften, ble etablert her i 1813. Og den arven har vi tatt vare på, og så vi er fortsatt en av landets desidert ledende industribyer, med Nexans, Fresenius Kabi og Norske Skog som de største bedriftene. Men vi har også gjennom IFE, som er Institutt for energiteknikk, som er Fastlands-Norges største forskningsprosjekt i atomreaktoren i Månefjellet. Et prosjekt hvor over 20 land, med både Kina, USA og Russland, som er med å forske på atomsikkerhet. Blant annet ut fra det miljøet, så har det vokst fram en underskog av moderne teknologibedrifter, og noen av disse er samlet her i dette IT-senteret på Remmen ved høyskolen. Det er et fremtidseventyr som dere skal få se i dag, og som har ført til at Halden og Østfold har fått NCE-status, og et nært samarbeid med både Microsoft og andre internasjonale aktører. Så vil jeg avslutte med å si at Halden med sine skoger, sjøer, Europas høyeste sammenhengende slusetrapper i Haldenkanalen på Brekke, kystlinje og Iddefjorden, er en stor og usedvanlig variert vakker kommune. Jakob prinsessen og jeg har vært på tur i Haldenaturen før, da vi for et par år siden gikk over grensen ved Elgofossen, slik at hun har fått sett litt av alt det vakre Halden har å by på. Jeg er helt sikker på at dere får et kjempeinteressant besøk her hos E-Smart Systems på Remmen, og er også rimelig sikker på at både kronprinsen og kronprinsessen kommer til å bringe det glade budskapet om Halden videre. Takk for meg.